Ja, vi elsker dette landet som det stiger fred. Ordna, ja. Dette her passer en nordmann, og du vet jo hvordan vi nordmennene pleier å skjemte om at vi kan kjøpe hele Sverige om vi vil. Da var det bare rett og rimelig at nordmannen skulle ende opp i slottet. Skal vi ta en liten ja, vi elsker på det da, jenta mi?